starter i pleia, og den starter i skyter, og det er Murforsen som tar den til mål! Hei, hei. Jo! Vi er til Veistet. Hei. Hei, hei. Hei, hei. Du har jo kjøpt bilen og kjører nå. Jeg tror det gikk. Jeg er litt makt. Yes. Nå er vi på vei til rulleski-NM. Det blir spennende. Har fått trent som jeg vil, men formen har enda ikke kommet helt. Det blir interessant å se om vi har noe der å gjøre, eller om det bare er å dra hjem. Så uansett blir det gøy da, tenker jeg. Jeg prøver å ta sånn astmamedisin før trening og sånt. Sånn for anstrengelsesastma. Ok, så det gjør at jeg må ta astmamedisin. Jeg har anstrengelsesastma på grunn av konkurrering i kald luft. Jeg tar det nå når det eller jeg pleier å ta det 3 kvarter før jeg skal trene. Nå er det ca. en halvtime til jeg er fremme da, men jeg skal kjøre en drag om ca. 3 kvarter, så tar jeg det nå. Yes, da er det klart for oi. Da er det klart for trening. Så forberede seg til i morgen. Få skutt noen serier, gått noen runder. Aldri vært der før, så det blir spennende. Og så blir det prøve på at beina ikke er helt kake etter å ha sittet stille i 4 timer. Men det går nok greit, tenker jeg. Halla! Den karen. Ny dokumentar, How to be Stulla? Ja, How to be Stulla. How to beat Stulla, faktisk. Okay. Det er leid inn fra konkurrentene. Ja, skal jeg ha med en til nå? Det kan bli spennende. Dette kan bare på OnlyFans. Er du vant til å skifte sånn her, eller? Ja, ja. Jeg er vant til å skifte fort. Ja. Så jeg tror jeg skal prøve noen nye såler i dag. Eller gamle såler, holdt på å si. Det er litt sånn jeg prøver noen nye skisko. Jeg har fått sånn prototyp fra Matsus. Og så er jeg litt sånn usikker på hvordan jeg skal få utnyttet de maks. Men jeg prøver nå, jeg har sånne såler vanligvis. Nå skal jeg prøve med fra Alpha Care. Så dette kanskje kan gi meg litt mer spenst, holdt på å si. Så skal jeg egentlig hatt noen litt lengre staver også. Jeg kom på i går at jeg vil prøve staver som er 1 centimeter lengre. 1 centimeter? Ja, jeg går 165 centimeter. Jeg vil prøve 166. Men det er sånn små detaljer da, sånn 1 centimeter lengre staver. Kan det ha litt å si, men... Her er cookiesene. Ja. Det skulle jeg ikke ha sagt da, da kommer det til å spise. Det blir bare borte. Greit. Bedre enn frykta. Skytinga var litt sånn ikke 100% kontroll i starten, men den ble bedre. Hei gjengen nå, ja. Hei, hei. Kom dere hit, ja? Ja, jeg må jo det. Ja, det må du da. Der, ja. Ok, nå er det bare å skifte litt til tørt. Og så komme seg av gårde, egentlig. Ja. Sweet. Okay, snakkes. Snakkes.
Hallo. Dette her skal ikke være morsomt. Da viser man noe. Hallo. Jeg har fått dama til å massere litt, skjønner du. Jeg er litt sånn stresset av magen for egen form. Så da må jeg liksom, kan du massere litt før vi legger oss. Hvem er best av Sondre eller Thomas? Nei, Thomas, ikke si det. Dette kan vi jo klippe ut av vloggen da. Så ja, da ble jeg lynsja. Men det er like gode. Så kan du... Neida, Thomas skal ha en... Kås? Nå smører det Klæbo gikk ut i VG. Litt krass kritikk mot landslaget. Ok. Det var en kultur som vi ikke ville ha bekjent av. Homohets og... Hva da? Homohets? Ja, de har hentet opp litt sånn hetsing i smøretraileren, og så har de tatt skia til Klæbo og følger opp på grusen med gode skia før regn og sånn. Nei. Hørtes så helt sjukt ut, det gikk ut med. Ja. Vi er ikke kommet til enighet ennå. Nei. På Termel så har han ikke lov til å gå verdenscup da. Sjukt. Jeg skal skrive det. Yes, nei, men god natt, Thomas. Vi ses i morgen. Vi har et obligatorisk spørsmål. Hvem tror du kommer til å vinne, Jørgen? Ikke meg. Det er Vetle. Jeg tror Vetle. Ja, enig. Nå har Vetle vunnet så mange ganger at det er dumt å ikke si Vetle. Vetle er en stor favoritt når årstiden dykker helt frem til vinteren, og så kanskje Johannes Bø går et steg foran. Ja. Eller flere, får vi håpe på. Meg inkludert. Yes, ja, men skal vi sånn blåsegreier, okay. Sweet. Good, da ses vi i morgen, ja. I hvert fall. Lykke til på testen. Takk for det. Takk for i dag. Takk for i dag. Ja. Morgen. Morgen, så dere godt? Ja, ja. Jeg tok en sånn blåsing I går. Ja, hvordan gikk det? Nei, altså, I forhold til det jeg blåste I vinter, så det på det ganske likt. Men så vi litt på sånn blåsinger fra før jeg fikk astma og sånt, og da ser vi på at jeg klarte å blåse en halv liter med luft mer da. Og så vi også liksom på slutten at det ble litt sånn der hakkete nå da, mens før var det helt rett. Så sånn, om det et eller annet nede hos lungen eller ja, vi skal få følge litt mer med på det da. Ja. Men det kan også være litt som at jeg har blitt litt strammere, håper jeg, sterkere. Og det er derfor jeg ikke klarer å fylle lungene helt maks med den halvliteren jeg mangler nå da. Ja. Så det ikke alltid på at jeg bare på grunn av astma eller noe sånt da. Alright, hva er det vi skal nå? Nå skal vi skyte inn, det vil si vi skal stille inn børsa til arenaen her. Så skal vi varme opp. Ja. Og så konkurrere. Og så vinne. Ja, det kanskje tar litt, men må jeg trua, men må være litt realistisk også. Kanskje feil innstilling å tenke at man allerede stått før målstreken, eller før målstartstreken liksom, men ja, det mer realist enn optimist. Kanskje, på godt og vondt. Neida, men jeg tror jo liksom, jeg har jo sjans til å vinne, det er jo ikke det. Så jeg må bare tro på meg selv. Men jeg har fått lyst til å gjøre et bra løp, sånn skyte 10 treff og gå fort nok I sporet til å være trygg på at treningen har funket. Ja. Det mer det å gå på egentlig. Ikke at man på pallen eller slår de andre, men mer at man ser at man får gjort et godt skirenn da. Det det handler om. På stå var det veldig bra. Ligge opp fra ut. Men det aldri noe garanti å skyte bra på innskyting. Du får ikke noe ekstra poeng for å skyte 50 poeng liksom. Starter om 7 minutter. Så vi jogger litt.
magen for en gangs skyld, så jeg er spent på hvordan dagen blir. Hvordan er det å ta på seg startnummer? Ikke alt som skal til. Det var en veldig god dag i skyttere, men har ikke kjent masse i dette enda, så kanskje en dag. Lykke til. Takk. Lykke til, Skole. På en 11. plass, 1-0-9 bak, og da Martin Uldal måtte en runde i strafferunde. Fylkingen står nummer 91. På vei ut, der er han. Dere skal merke oss en av de på vei til skyting. Starter med 110. Baki kan du gå på vei nå. Skal du eie brikkene i morgen, du? Ja, jeg er jævlig bra jobba. Takk. Jeg er fornøyd der. Ja, full treff. Ja, fullt hus og fysisk det ganske bra også. Dritbra. Så jeg er fornøyd. Men det ble ikke noe medalje. Fortsatt. Jeg er veldig sliten. Men nå er jeg fornøyd. Litt sånn en god følelse når jeg kom i mål. Føler jeg fikk tatt ut det jeg hadde inne. Og også når jeg sekunderer ute der, så var det sånn ut fra skyting så var jeg 1 sekund foran en fyr. Og så på mellomtiden der var jeg plutselig 2,5 foran en annen fyr. Så jeg var sånn, oi, dette her blir tight liksom, om andreplassen når jeg skulle gå i mål. Hva ble det til slutt? Jeg tror det ble 4. Ja. Så fornøyd. Det er ikke medalje, men når vi er i september og det er ende på rulleski, så er 4 veldig bra for meg. Så det er fornøyd. Ja, vi hadde ikke trodd, og hadde ikke trodd, men jeg går og har noen intervjugreier med TV 2, Ja. Så skal jeg bare jage meg litt ned. Ja. Traileren, hvor det er rigget tredjeplass. Hun er 1,15 bak Maren Hjelmsen Kirkeide. Hun er... Det skal være blåsende greier, ja. Og så er det førsteplassen. Johannes Tingnes Bø fra Markan IL. Nummer 4, Sturla Holm Legreit fra Bærum Skiklubb. Nullklubben også, diplom. Ikke verst. Hvordan gikk den blåsetesten forresten? Det gikk bra. Nå fikk jeg endelig blåst den første halvliteren jeg manglet. Du fikk den tilbake? Ja, nice. Jeg tror liksom jeg var litt varmere, så klarte jeg liksom å fylle ungene helt maks og blåse helt ut. Ja, det er bra. Og så var det også liksom en ganske jevn kurve. Ikke sånn der hakk som var i går. Så det virker som liksom at det blir bedre når jeg på en måte blitt varm. Da. Så det er et godt tegn. At jeg ikke blåser noe dårligere da. Hvis jeg dro 7 i dag, så kanskje... Nei, jeg dro 8 i dag. Kanskje kvart på i morgen. Jeg tror jeg står opp kvart på 7, ja. Eller da litt tidlig kanskje. Til meg. God natt. Takk for det. Vi Ses i morgen. Så det var en bra dag i går, men Beratan gjør det bedre. Så. Ja, ta med en medalje i stedet for en kaffekopp. Ta med en medalje. Det er målet. Ja, jeg bare legger tingene mine her. Jeg hører du skal begynne på Inter? Ja, jeg har begynt litt. Ja. Men det er litt sånn vanskelig nå hvis jeg bor i Trondheim. Så ser hvilke fag jeg kan ta nå hvis jeg ikke bor her. Og så planen er bare at når jeg da legger opp, så har jeg kanskje 2 år igjen. Jeg skal liksom kunne utføre kirurgi med de piggene her. Skal være sydsløpet.
Hvordan gikk det? Veldig bra. Kom inn i blinken der, hva? Sikkert til bilen, jeg skal bli på do også. Jeg skal bare stikke og slappe av litt, og så skal jeg varme opp på veien, tenkte jeg. Ja, drømsett da. Takk, takk. Lykke til. Takk. Lykke til. Hei på deg. Hei på meg. På skive 1, Johannes Tingnes Bø. Skive 2, Sturla Holm Agrein. Skive 3, Vetle Sjåstad Kristiansen. Skive 4, Tarjei Bø. Fullt hus på Sturla Holm Agrein. Har vi Sturla Holm Lagreit til å være? Kom igjen, Sturla! Vi er alene med 6 sekunder bakover til Skredaria! Kom igjen, gutta! Skive 3. Vetle Sjåstad Kristiansen inn på skive 4. Tarjei Bø på skive 5. Og Johannes Tingnes Bø legger seg på skive 7. En runde på Vebjørn Størud. Sørum. Vetle inn på skive 4. For en skyting av Sturla, og for en skyting av til Johannessen. Og skal vi skyte om NM-gull, folkens. Vi tar den imot Johannes Tingnes Bø og Sturla Holm Agrein.
Det er jævlig bra jobba. Det var litt tøft det siste. Jeg prøvde å skyte litt raskt på slutten etter jeg begynte å bombe litt, så gikk det dessverre ikke helt. Litt vind og litt sliten i veien. Og, ja. Det siste. Men bra løp frem til det, så tar med meg mye bra i dag egentlig. Og så er det kjipt å feile på siste serien, men sånn er skyting. I dag var det min tur. Og det funker ikke når det er vind. Og så skal jeg liksom øke tempoet litt på slutten, for liksom det var litt inn i vind akkurat det siste skuddet og sånn. Men da hadde jeg ikke liksom roen til å ta opp igjen og... Ja, det var ikke den eneste som bomma på slutten da. Nei. Det var bra frem til da. Veldig fornøyd. Det var gøy å gå liksom i tet og være med hele veien. Bytte mellom deg og Bø? Ja, jeg og Bø og Vebjørn bytta litt sånn rundt omkring. Det svir litt, jeg skal innrømme det. Det svir litt at jeg ikke fikk det til helt der. Det er litt sånn. Men det er mer sånn jeg blir mest forbannet på meg selv på siste rundt jeg går rundt der. Og så blir det sånn, ja. Det som er gjort er gjort, og så får man bare lære av det, egentlig. Fysisk sett er det bra da. Bedre forventet. Det er dårlig vær, så det er liksom det jeg kanskje tar med meg mest, at jeg kjenner at det fysiske fungerer bra over 2 dager. Jeg har jo aldri vært noen sånn super rulleskiløper, men det å på en måte klare å prestere bra 2 dager på rad fysisk, så er jeg vitne om at trening har vært bra. Ja. Jeg synes liksom at jeg gjorde så mye bra at jeg hadde nesten bestemt en medalje. Og så var det sånn kjedelig at jeg hadde det. Takk. Jeg jogger litt ned. Alright, god tur. Takk. Det er vanskelig da. Det er ganske greit. Har du skutt med luftgevær før? Ja. Det er kanskje litt samme greia. Hva er den i kolba? Det er kolba i... Så ser du hjemme, nå er det litt lite, men... Ja, 5 rett ned. Har du skutt med laser? Jordskjøtt? Ja. Med noe treff? Full treff. Oi. Naturtalent. Det var konkurranse. Kanskje du burde skutt på siste delen i stedet for meg. Bare, unnskyld, innbytte. Det vil henge igjen for evig, den skuffelsen. Ja, det er for neste skirenn. Ja. Men det er sånn... Nå må jeg bare litt sånn på hver hardøkt fremover, bare se for meg at jeg kommer i den situasjonen. Nå har jeg på en måte fått opplevd de tankene og blitt satt ut av det, så nå må jeg bare prøve å komme i samme situasjon på trening. Prøve liksom minne meg selv på hva jeg tenkte på, og så liksom switche opp fokuset. Og så er det gullmedaljer. Tarjei Bø! Morkan IL! Nummer 6, Sturla Holm Lægreit, Bærum skiklubb. Det var jo veldig spennende for oss som det er i dag. Gratulerer. Takk. Thank you. Takk er Chile. Ja, vil du besats da? Det var det NM. Da er det hjemover og trene mer. Som alltid. Evig prosess. Aldri ferdig. Evig prosess. Evig prosess. Er dere gira på maks, eller? Jeg tror de andre skulle stoppe å spise der. Snakker du språket ditt? Ja. En gang man ikke er gira på maks? Det er sånn bla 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 bla. Maks!
ikke gjøre. Yes. Oi. Bon appétit. Vi får se om det smaker. Ja. Bon appétit. Bon appétit.